I'm going to read from my third book. They are, as Jim said, all collections of short stories. It's the only thing I can write is short stories. It's why I need to work every text through and through and through, maybe 40, maybe 50 times. Slowly evolves the story. And that's also why I can never write a novel, I guess. You can't sit with 500 pages and do it over and over again. I'm going to read in Norwegian. And I'm going to give a little sign so we can help following the translation. I hope it will work quite well. The story is called Nåle Brød. Da Britt begynte å bli bedre, bestemte Jørn at de skulle holde en fest. Han ringte rundt til Ragnvald og hele den gamle gjengen. Var den tar med folk de kjente, det skulle bli en skikkelig fest. Tobias fikk sove hos Britts foreldre i overetasjen. Det likte han jo godt, den lille rakkeren. Britt dro til byen og kjøpte en ny topp. Den var rød og trang, og hadde et system av lisser som presset brystene henne sammen. Mens Jørn satte frem drikkevarer og tente stearinlys, sto hun lenge på badet og speilte seg. Den er for trang, sa hun. Neida, sa Jørn. Men se på meg da. Du er fin, sa han, og mente det. Slik fikk han henne med seg ut fra badet. Noen timer senere var den romslige kjellerleiligheten full av folk. Jørn gikk omkring blant dem, dultet gamle kompiser i skulderen og skjenket opp drinker. Til Ragnvald ga han et glass av den dyre whiskyen han hadde kjøpt inn med spesielt med tanke på ham. Ragnvald smakte, sirkulerte whiskyen i munnen og svelget med et sukk. Jo, det var absolutt en akseptabel whisky, mente han. Så ville han vite hva Jørn hadde drevet med den siste tiden. Alt mulig rart, sa Jørn. Og Britt, sa Ragnvald, har knapt sett henne hele kvelden. Jørn gikk mot kroken ved siden av peisen. Se der, ja, så hun er bedre nå. Hva som du ser, sa Jørn. Ragnvald løftet whiskyglasset mot Britt, men hun så det ikke. Hun sto lent mot veggen og fingret med et tomt vinglass mens hun betraktet jentene som hadde begynt å danse i en klinge på stuegulvet. Den nye toppen hennes hadde glidd opp, og magen hang ut med navlen blottlagt som en flat sprekk. Jørn kjente Ragnvalds neve rundt bicepsen. Yes, jeg får mingle litt. Ragnvald skålte og forsvant i vrimmelen. Jørn tråklet seg vei bort til Britt. Han vrev vinglasset ut av hånden hennes og satte det på peisen sammen med sin egen ølflaske. Da så han at de røde flekkene var kommet fram. I skinnet fra stearinlysene lignet de blåmerker over kinnene og halsen hennes. Han trakk henne inntil seg. Kom, sa han. Nå danser vi. Han prøvde å overhøre den hissige musikken og svingte henne rolig rundt blant de andre. Mens han lot som om han strøk henne over ryggen, trakk han blusen godt ned på hoften hennes. Hun begynte straks å strikke ham tilbake, la pannen mot halsen hans, ga fra seg en kjærlig lyd som han bare hørte bitvis gjennom den intense itch-itch-rytmen. Bak ryggen hennes så han at døren til barneværelset var blitt åpnet. En øldrikkende gjeng stod samlet rundt Tobias sprinkelseng, der de drev og knipset i sprellemannen hans som hang i en strikk. Et eller annet ved den lille leken måtte være ustyrtelig morsomt, for plutselig måtte de støtte seg mot sengekanten mens de ristet av latter. Da noen skiftet spor på CD-en, benyttet Jørn anledningen til å trekke Britt med seg tilbake til kroken med peisen. Toppen hennes hadde glidd opp igjen, og denne gangen sa han fra. Du må passe bedre på. Han måtte rope det gjennom musikken. Hæ? Sa hun. Folk ser magen din. Hun kastet et sørgmodig blikk nedover seg selv. Jeg ser ut som en pølse, sa hun. En middagspølse i så fall, sa han. Hæ? Det gikk som et ras i ham. Hører du dårlig? Hun så på ham. Øynene hennes var blanke. Han kunne se at hun visste hva som kom. Og dermed kom det. Han fikk en hånd ned i utringningen hennes og knep tak i skinnet rundt denne brystvorten. Han vred den viskelæraktige knoppen mellom fingrene til glasset hennes gikk i gulvet og knuste. Da rykket han hånden til seg igjen, grep ølflasken sin og så seg rundt. Tuten skalv da han satte den til munnen. Han registrerte hvor tett sigarettrykken lå i kjellerstuen. Folk kavet og lo og holdt på med sitt. Og ingen brydde seg om Britt som smøg seg borte på langs veggen med bøyd hode. Ute på gangen så han henne trekke toppen stramt ned på hoftene før han lukket seg inne på badet.
Han sto på det trange hybelkjøkkenet og vasket glass, mens han holdt øye med gangen, der det hopet seg opp med folk som måtte på do. De ristet i dørhåndtaket og snakket om at det måtte være noen som hadde sovnet der inne, at det sikkert var Cato. Men nei, det var jo Cato. Det ble jublet av en kraftig plugg han aldri hadde sett kom sjanglen ut av stuen med luggen hengende nedover brilleglassene. En jente kom ut på kjøkkenet og spurte om det fantes et toalett til. Dessverre, sa Jørgen. Men hva skal jeg gjøre? Hun sto foran ham og tristet. Han så hvor fortvilet hun var. Jeg skal finne på noe, lovet han. Han hengte oppvaskhanskene på kanten av kummen, hvor de ble liggende og halvveis flyte i det grå vaskevannet, så gikk han ut i entreen og lukket døren etter seg. Stumtjeneren hadde veltet med jakker og vesker i en diger haug på flisegulvet. Han tok seg tid til å rette den opp og fordele jakkene jevnt rundt på knaggene for at den skulle bevare balansen. Deretter lukket han seg helt ut. Han sto i mørket under Britts foreldres veranda og kjente på høstkvelden. Den kalde, skarpe luften brakte frem et vagt minne om fruktslang i nabohager langt tilbake i tid. Bassdunken og stemmesurret innenfra lød fjernt, så fra en frist som ikke vedkom ham. Langs hele gangen brant fremdeles faklene med sine usikre flammer. Han hadde satt dem ut for å vise gjestene vei, og nå fulgte han dem rundt hjørnet og opp trappen til forsiden av huset. Inne bak edelgranen i forhagen var det et lite vindu ned mot badet. Et råttent eple ga etter under skosålen da han trengte seg inn mellom de myke grenene. Vinduet satt i en forsenkning under bakkenivå, og han knelte i den våte jorden og følte med fingrene langs vinduets nedre kant. Det var lukket. Han syntes noe beveget seg bak den ruglete ruten og knakket hardt på. Britt? Stemmen lød kraftig her ute. Britt, sa han lavere. Hører du meg? En drosje kom nedover den mørke bakken, vuggen over fartsdumpene. Den stoppet foran innkjørselen og slapp ut ei enslig jente. Og der han satt med ryggen mot den kalde grunnmuren, kunne Jørn se at det var Gitte, Britts venninne fra skoletiden. Hun var i kort skjørt, og de bare leggene hennes blaffet opp foran frontlyktene i det drosjen snudde. Hun kom over hælene på klakkene hele, men stoppet ved hushjørnet og glodde inn mot ham. Jørn, sa hun. Han reiste seg og trengte seg ut fra buskene. Er festen slutt? Spurte hun. Neida, sa han. Han merket at blikket hennes fortsatt søkte inn mellom buskene, der baderomsvinduet kastet et blålig skjær oppi det fuktige kvistverket, og han tenkte, hun tror jeg spionerer på gjestene mens de er på do. Jeg måtte bare ha litt frisk luft, forklarte han. Så sa han at Britt var mye bedre nå. Du hadde ikke trengt å komme, sa han. Men jeg ville det selv, sa hun. Ja, bare hun ikke er til belastning, sa jeg. Gitte ristet på hodet. I lyset fra utelampen så han frostrøyken stige fra det spisse og litt fugleaktige fjeset hennes. Hun var ikke pen, og likevel tenkte han at folk nok syntes hun var penere enn Britt. Han unnskyldte seg og sa at det var noe han måtte fikse. Han så etter henne da hun klakket seg nedover trappen mot baksiden av huset. Han bøyde seg inn under trammen til Britts foreldre og kjente med et kryss hvor våt han var blitt gjennom buksebaken. Reservenøkkelen hang der den skulle. Han låste seg stille inn i den varme entreen. Britts foreldre hadde ikke lagt seg ennå. Han så dem gjennom den åpne stuedøren. De satt som alltid foran TV. Faren tilbakelent i lenestolen og moren med hekletøy i fanget. De så knapt ut til å registrere musikken som bulret opp gjennom gulvet. Og med jevne mellomrom fikk noe til å klirre et sted i stuen. Jørn var kommet helt inn på stueteppet før Britts mor løftet hendene til fjeset og ga fra seg et utrop. Uff, som du skremte meg. Hun lo litt av seg selv, men ble straks redd igjen. Det er vel ikke noe med Britt? Har hun gått i lås igjen? Neida, neida, sa Jørn. Jeg ville bare se til Tobias. Å, sa Britts mor. Men jeg syns du skal gå ned til henne igjen. Tenk med alle de folkene. Av, sa faren. Han ville jo bare se til gutten. Jørn merket at moren stirret på føttene hans, og han oppdaget at han hadde dratt jord med inn på teppet. Han lot som om han ikke så det, og smilte kort til dem, før han gikk ut på gangen og lukket seg inn på det som en gang hadde vært Britts jenterom.
Men døren lukket bak seg kunne han så vidt skjelne Tobias der han lå på magen oppå dyna med den ene armen fremstrakt. Jørn satte seg ned på sengekanten og strøk ham over det lille hodet. Håret var så mykt, og han tenkte at det ikke fantes noe annet som var så mykt. Men pannen var febervarm, det var altfor hett i det lille rommet, og han tenkte at det ikke kan passe bedre på. Han åpnet vinduet over lesepulten. Gardinene bulte svakt innover, og han fikk øye på to mørke skikkelser nede i hagen. Det sto noen under plommetreet og pisset. Han så at det var Ragnvald og denne Cato, så fulle at de knapt kunne holde seg oppreist. Han ville rope til dem at de skulle kutte ut, at Tobias pleide å spise plommene han fant der i gresset, men i stedet lukket han vinduet. Nå kjente han en sterk lengsel etter å stå der sammen med dem. Da han satte seg på sengen igjen, våknet Tobias med et hyl, og Jørn kjente at han hadde satt seg på den ene lille foten hans. Guttungen krøllet seg sammen i sengen og ropte på mamma. Så hvisket Jørn, pappa her, pappa her. Han tok gutten i armene. Den lille kroppen veide nesten ingenting, men Jørn visste at det bare var alkoholen som fikk det til å virke slik. Hylingen tiltok i styrke, og snart sto Britts mor i døren. Han forklarte henne at det var varme, at Tobias ikke kunne sove når han hadde det så varmt. Gutten vred seg i favnen hans og strakte de vesle armene mot henne. Estemor, gråt han. Estemor. Bjørn tok innetrappen ned. Den førte fra entreen til vaskekjelleren, som dannet en gråsone mellom de to boenhetene. Han åpnet den nedre døren, og i lyset som bredte seg innover murgulvet fikk han se Britt. Hun delvis lå, delvis satt med ryggen mot fryseboksen. Fjeset var rødt og svullent. Hun løftet hånden mot lyset. Pappa, sa hun. Nei, sa han, og lukket døren bak seg. Det er meg. Han brukte den lille grønne lampen på fryseren som orienteringspunkt i mørket, og satte seg ved siden av henne. Han lyttet til pusten hennes. Den gikk tungt og litt vesende inn og ut av henne, iblant avbrutt av et snufs. Innenfra kjellerleiligheten lød et kraftig dunk, og deretter latter. Ikke gå inn til dem, sa hun. Nei, sa han. Jeg blir her. Etter litt sa han. Jeg mente ikke det jeg sa. Det med pølsa, sa hun. Han svarte ikke. Han kjente seg skamfull. Så sa han at det tross alt var hun som hadde sagt det først. At hun sa sånt hele tiden. Hun kunne ikke vente at han skulle lyve for henne lenger. Da mente du det likevel, sa hun. Ja, sa han. Det er ikke min feil at jeg har blitt så tykk, sa hun. Det er pillene som gjør meg sånn. Du er ferdig med pillene nå, sa han. Det er lenge siden du var ferdig med dem. Det kom et voldsomt hulk fra henne. Det lød som fra dyp av magen. Så var det lenge stille før det kom et nytt hulk, og enda et. Johan kvalm. Han kjente gråten henne så godt. Han visste nøyaktig når hvert hulk ville komme. Han lente bakhodet mot fryseren. Det kjente som om vibrasjonen fra kjølemotoren kom inn fra ham selv. Omsider ble musikken inne i leiligheten dempet. Den stadig slamrende døren fortalte at folk var i ferd med å gå. Han ventet på at Britts gråt skulle opphøre, men den opphørte ikke. Heller ikke da alt var blitt stille der inne. Til slutt la hun hodet i fanget hans. Hvorfor banker du meg ikke bare opp? Spurte hun. Hysj, sa han. Men hvorfor banker du meg ikke bare opp? Han skjøv henne bort. Stiv i kroppen reiste han seg og gikk inn i leiligheten. Noen hadde slukket stearinlysene. Glass og tomflasker var blitt ryddet ut på kjøkkenet, men under føttene kjentes gulvet klissent av øl. På stuebordet fant han en sammenbrettet lapp med Britts navn på. Den var fra Gitte. Så det er ingen steder. Håper alt er ok. Du ringer hvis du trenger meg, ikke sant? Han krøllet lappen sammen i hånden, slapp den på gulvet og snudde seg mot Britt idet hun kom inn fra kjelleren. Er alle godt? Spurte hun. Og da han ikke svarte, sa hun. Det er min feil. Hun gikk inn på badet. Med søvnig bevegelse vrengte hun av seg den røde toppen og slengte den bort. Så hektet hun av seg BH-en og brystene veltet ut. Da han i speilet fikk et glimt av blåmerket som dekket store deler av det ene brystet, kjente Jørn et hardt og smertefullt dunk.
Det forplantet seg fra hjertet og ut i resten av kroppen, og det etterlot seg et sug etter mer. Og så var den i gang, den tunge, pulserende rynkingen, som spredte sin sviende saft i ham. Han fulgte henne stille inn på soverommet, og da hun sto foran sengen, ga han henne et kraftig puff mellom skulderbladene, som rykket hodet hennes bakover og veltet henne over ende. Hun ble liggende og smilet sløvt til ham. Hun viste ingen tegn til smerte, og da han rev buksene av henne, kjente han at kroppen hennes var slapp, at hun hadde omgjort seg til denne filledukken som han hatet, fordi den gjorde det alt for lett for ham. Først da hun lå der naken, begynte hun å kjempe imot. Jeg må tisse, klinket hun. Han flirte. Jeg må sånn tisse. Slipp meg. Ikke faen om han skulle slippe. Ikke faen, sa han. Du kan gjøre hva du vil, sa hun. Bare jeg får tisse først. Jeg gjør hva jeg vil, sa han. Han så redselen hennes og tenkte, det er ikke mer som skal til. Hun gråt igjen, og gråten løftet seg gradvis til langtrukne hul. Hun ropte det samme igjen og igjen, at han skulle slippe, som om det var de eneste ordene hun kunne, og han så med fryd hvordan desperasjonen tok tak i kroppen hennes. Han satte over skrevs på henne, holdt armene hennes nede, og da han til slutt hørte hvordan det sildret ut i sengetøyet bak ham, grep han henne om haken, tvang henne til å møte blikket hans, og han smilte da han så skammen hennes. Det banket på. Han lå i sengen, fremdeles påkledd, og hørte det banke ute fra vaskekjelleren. Det lød forsiktig, som fra en barneknoke, men da han åpnet, var det Britts far som sto der, like høy som han selv, bustete på håret og i pyjamas. Skrek hun, spurte han. Ja, dessverre, sa Jørn, men det går bedre nå. Hun fikk vel ikke gjort seg noe? Jørn tenkte seg om. Hun prøvde å bestryke henne, sa han. Stryk gjerne. Faren trakk pusten dypt og slapp den visselen ut mellom gjenslene. Vi som trodde det var over, sa han. Ja, sa Jørn. Forresten, sa Britts far, stryk gjerne dere seg oppe hos oss. Jørn lot som om han knødde seg i nakken. Britt hentet det ned igjen, sa han. Hun kom ned med den like før festen. Faren rynket øynbrynene hans, trakte seg for å se inn i gangen. Er det ikke best at jeg blir med inn litt, spurte han. Nei, sa Jørn, hun sover nå. Britt svar så lenge på ham. Til slutt nikket han. Ja, ja, sa han. Det er i alle fall godt at hun ikke er alene. Jeg er også glad for ikke å være alene, sa Jørn. Etter å ha lukket døra ble han stående og lyttet til de tassende skrittene i trappen. Ansiktshuden hans glødet da han gikk tilbake på soverommet. I lyset som falt inn fra gangen, så han Britt ligge i en bylt under dyna. Han kledde av seg, la seg stille inn til henne, og strøk henne varsomt over ryggen. Alt var vått og kaldt. Sover du? Hvisket han. Ja, sa hun. Thank you very much.